Før jeg fortsetter, så er det bare et par ting jeg nødt til å gjøre. Først av alt så jeg nødt til å drite ut sveisen hans. Nei, forresten ikke nødvendig, han har gjort det selv. Det andre jeg må gjøre er bare å fortelle dere at alt det dere har hørt om meg, det er sant. Jeg er en jævla gris. Jeg er en gammel, vulgær kødd, og hvis det er noen her nå som er litt rande sarte, noen som jobber i Dagblad eller noe sånt nå, så kan dette være tidspunktet å forlate lokalet. Hvis dere kommer fra et strengt kristent hjem eller noe sånt nå, kan dette være et tidspunkt å gå ned på toalettet, kanskje, vente på de andre på utsiden. Jeg vet ikke om du skjønner hva jeg mener. Det er en liten varsellampe som blinker her oppe nå, som sier, om 5 minutter kan det bli snakk om klitoris. Og jeg snakker da ikke om en gresk øy. Ok? Ok. La meg begynne med å spørre dere. Finns det noen skikkelig macho-menn her i dag? Noen skikkelig hårette mannemannemenn som en eller annen gang, av en eller annen grunn, har hatt en annen manns penis i sin munn? La meg stille spørsmålet litt annerledes. Er det noen her som har vært speidere? Er dette å gå for langt? Ikke vet jeg, altså, men er det ikke nok søte ting her i verden? Er det ikke nok Disneyland, Tusenfryd, Sommerland? Hadde det ikke vært stilig om noen også hadde startet Tabuland? Jeg tror kanskje at det er min oppgave her i livet, så la meg nå ta dere med ned i dritten. Det er så mye snakk om AIDS nå, en sjukdom som du kan få fra sex. Men kan du få det fra alle mulige typer sex? Kan du for eksempel få det fra munnsex? Med noen av de damene jeg har vært sammen med, så må det i alle fall være et veldig raskt virus. Jeg har gjort det! Det finnes noen mennesker som ikke liker munnsex. Jeg går ut fra at det kommer av det at det bringer tilbake minner fra familiemiddagen. Få albuene ned fra bordet, ikke slurp og ikke bruk finga. Sånn ville det ikke vært hvis jeg hadde hatt unger, altså. Det hadde blitt mer sånn, kom igjen da, slik tallerken, slikken, slikken, slikken. Stikk huden ned i gryta, slikken. Der kan du se, det er ikke farlig, slikken, slikken, slikken. Det er helt klart, altså, jeg hadde ikke fått unger med sextabuer, altså. Hvis jeg hadde hatt en sønn som hadde kommet med og sagt, pappa, jeg skal ut med en dame i kveld, så hadde jeg sagt, det er greit, gutten min, men hva er de gyldne reglene? Alltid begynne med lange, ømme kjærtegn. Ja, det stemmer. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Alltid kle av seg og elske med lyset på. Ja, det stemmer. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Det er høflig å sokke damene først. Ja, det stemmer, gutten min. Og før du stikker, så vil mora di snakke litt mer om klitorisstimulering. Det er nemlig en hel haug med folk som ikke vet dette her sånn, men hvis du skal få det til å gå for noen med tunga, det er kjempeslitsomt. Det er akkurat som å ha en lang, improvisert jazz-solo med tunga. Sexens Jan Garbarek. Hvis du har klart å få det til å gå for noe med tunga, ikke sant? Så er det helt utslitt etterpå, altså. Hvis noen ringer til deg, så blir det sånn, hello! Hei, Fels, skal du være med til den pilsen, du? Det vi hadde trengt på skolen, vet du, det var ikke mer sløyd og gymnastikk. Det hadde vært mer munnsekstimer. Små gutter som kunne løfte 40 kilo med tunga. Kanskje vi kunne begynt enda tidligere? Kanskje Lego kunne hatt et sånt lite byggesett av en naken dame? Eller hva med, kanskje hvis Airfix hadde hatt et sånt lite byggesett å lime sammen av en vagina? Nei, forresten, det hadde det sikkert ikke gått, altså. Det hadde fått så mye sinte foreldre som hadde kommet på sykehuset. Jeg sa jo det, gutten min, at du ikke skulle slikke på han før han var tørr. Nå kommer et sånt kvinnelig kondom også nå. Jeg vet ikke om det er noen her som har vært borte i det. Noen har sett en sånn fenidom. Det er kjempesvære, altså nærmest sånn bærepåsa.
Jeg håper de ikke ryker like lett. Men det har ikke vært noe særlig suksess da. Han har til og med prøvd å lagre med smak. Antageligvis for at vi gutta skal få mer løst på munnseks. Vi gutta får ikke mer løst på munnseks om det smaker mat av kondomen, ikke sant? Vi liker den smaken som der, vi. Ja, jeg liker smaken av musa på damme. Får ikke noe mer løst på munnseks om det smaker mat av kondomen. Det hadde vært mye bedre hvis man lagde mat som hadde smakt som kjønn. Det hadde vært noe for Ingrid Espelide. Og så når du kom ned i butikken og skulle kjøpe deg en yoghurt, så var det en som het fittesmak. Og som et lite hår oppi. Nå hadde jeg tenkt jeg skulle snakke litt til dere om ekte kjærlighet. Det er nemlig noe jeg har jækla god greie på. Ekte kjærlighet. For meg så er ekte kjærlighet når to mennesker kan gjøre alle mulige tenkelige seksuelle ting sammen. Det når etter å elske, så kan du skrive en ny og bedre utgave av Kamasutra. Det når gulvteppene dine har gnagsår. Det når du ligger i senga nakne etter å ha elsket, kun dekket av hverandres kroppsvesker. Du behøver ikke fortelle venner og bekjente at du er forelsket. De kan stå 3 kilometer ned i veien og lukte det. Åh, nå han forelsket igjen. Det når du går nedover veien, og så tar du damer i på rumpa, og så sier du, åh, jeg kommer til å løse på deg nå. Vi forstår pikk så fort at du kan høre det. Sier folk, hørte jeg en ståpikk? Det første gangen du stikker den inn i damer, ikke sant? Åh, herregud, dette deilig, altså. Det det beste jeg har kjent noen gang, altså. Jeg kommer aldri til å flytte meg herfra. Vi ringer til mora di, så kan hun komme med mat. Det ikke deilig å være som forelsket? Hæ? Vi har alle vært det, vi vet hvordan det ikke sant? Du elsker med damer hele natta, ikke sant? Og så morgenen så står hun opp, og så går hun ut av senga, og så følger du etter av klissnaken, ikke sant? Med den kjempeståpikken. Se på denne her, du. Den til deg. Ding-a-ding-a-ding. Nå den på kjøkkenbordet. Ding-a-ding-a-ding. Nå den på TV-en. Ding-a-ding-a-ding. Da sier hun bare, å, slutt da, jeg holder på å lage kaffe. Vi mannfolk, vi så stolte når vi har stå, vet du. Se på denne her, da. Hæ? Dette skikkelig kunstverk, vet du. Hæ? Det i hvert fall et bra håndverk. Skulle være som kvalitetsstempel på meg. Det ikke sikkert det blir flere av den. Den god, da. Hæ? Vi mannfolk får stå minst 14-15 ganger om dagen. Hvis noen åpner en piano på, så åh ja, det ser deilig ut. Ja. Jeg opplevde noe skikkelig pinlig her om dagen. Dama mi tok meg på fersk gjerning når jeg onanerte. Det pinlig. Sånn. Hei, jeg tenkte akkurat på deg. Alle mannfolk kommer i et moralsk dilemma. Alle mannfolk har nemlig prøvd å sokke seg selv. Det er alltid noen type med en gang å se bort på, jeg har aldri gjort det, nei, nei. Men det stemmer ikke, vi har alle gjort det. Det skjer rett etter at vi har begynt å onanere, så tenker jeg, Jeg lurer på om jeg klarer å gjøre det der med munn. Men det klarer ikke, så vi prøver å ta fart. Men det går ikke. Men det ikke det som det moralske dilemma, da. Det moralske dilemma hvis vi hadde klart det, hadde vi da svelget det? En del av hjernen har sagt, kom igjen da, gjør det, gjør det, gjør det. Hvis en annen del har sagt, å nei, det kommer til å komme ut gjennom nesa mi. Og hvis vi hadde klart det, hadde vi da fortalt det til foreldrene våre? Hadde de vært stolte av oss? På julaften, resten av familien var samlet, hadde de sagt, kom igjen da, vis dem hva du kan. La oss gå litt tilbake til det parret som driver og elsker sammen med det nyforelsket parret, ikke sant? De midt på teppet i stua, ikke sant? Hun på alle fire, han bak henne, ikke sant? Han driver og tar henne bakfra, han holder på, han helt sjef, ikke sant? Han helt konge, ikke sant? Han har fått henne akkurat hvor han vil, ikke sant?
Og så vil han gjerne at det skal, han vil gjerne være en god elsker, så han vil også at det skal være veldig bra for henne, ikke sant? Så han prøver å putte en finger på klitorisen hennes, men det veldig vanskelig, for det går fort frem og tilbake der, ikke sant? Den veldig liten, ikke sant? Det eneste måten det hadde egentlig hadde funket på var hvis det hadde vært en liten magnet på klitorisen, en på fingeren. Men det ikke sant? Det like vanskelig å finne frem når det kommer forfra, for det så mye folder som du liksom blar deg frem og tilbake, ikke sant? Hvis Gud hadde vilt at vi skulle fingre med klitorisen, så hadde det vært bokmerke på han. Men han der, ikke sant? Og han sjef, ikke sant? Han har dama der foran seg. Og så prøver han at det ikke skal gå så fort, ikke sant? Så han begynner å se seg litt rundt, prøver å tenke på andre ting, ikke sant? Og så plutselig så får han øye på rumpa til dama, ikke sant? Som han har rett foran seg. Det veldig uvanlig for en mann å se en dames rumpa i den vinkelen der, sånn, ikke sant? Så han holder på det, men han tenker, jeg lurer på. Hva om jeg... Hva om jeg tar den og stikker den inn der? Han kan jo ikke se ansiktet på damen som plutselig går... Det må antageligvis tolkes til å være et negativt tegn. For plutselig så får han huet til eksorsisten. Det bare snur seg rundt. Hva faen det du driver med? Jeg mener ikke. Unnskyld. Han bare glapp. Det var svært lite av dette som glapp ut av meg her i kveld, folkens. Sånn jeg, og det sikkert mange av dere også. Tusen hjertelig takk for meg. Takk skal du ha. Dere har vært et herlig publikum. Det har vært deilig å opptre for dere. Jeg håper det har vært like tilfredsstillende for dere. Hvis dere ikke forteller det til noen i familien, så... Kan vi kanskje gjøre det igjen om ikke så alt for lenge? Jeg ringer dere i morgen! Tusen takk for meg!